Hei, det er Josef. Hei, Josef, kom inn. Jeg heter Josef. Jeg er 12, fyller 13 år. Jeg er fra Trosterud. Hallo. Hei. Trosterud er, har et stykke i hjertet mitt. Jeg elsker Trosterud. Jeg elsker Trosterud. Jeg skal rappe om Trosterud. Trosterud er liksom stedet der jeg føler meg at I'm home. Jeg kjenner alle. Det er masse å gjøre det her. Med gutta, chilleren, spiller fotball, spiller basket. Bare kjærlighet. Jeg ønsker deg lykke til, Josef. Tusen takk. Ja. Hei på deg, og Trosterud. Ja. Trosterud, ja! Jeg er nervøs, men ikke sånn ordentlig nervøs. Jeg bare må være modig. Hvis jeg skal være en hiphop-artist, så må jeg tåle sånne greier. Være på scenen. I'm a strong man. Jeg drømmer om å være et godt forbilde for folk. Vise frem talentet mitt. Jeg skal rive scenen. Hei, med litt forsiktige steg opp. Ja. Du ser veldig kul ut. Tusen takk. Er du klar? Ja. Lykke til. Yo, yo, yo! Hva skjer, folkens? Hva heter du, og hvor gammel er du? Josef, og jeg er 12 år, og jeg fyller 13 år. Ok. Hva skal du gjøre i dag? Jeg skal rappe for dere i dag. Ok. Kult! Scenen er din. Vær så god. Tusen takk. Trosterud, ja. Vi holder det etter. 24-20 studio, lager noen tracks, men jeg er ikke noe mester. Trosterud, ja. Jeg er en av de fleste. Folk er her, de støtter meg, og jeg prøver å gi det mitt beste. Mikker noe bangers i studio, jeg skal rive mikken jeg har sagt. Husker de gangen jeg var på mikrofonen, og alle mine ned vi lagt det. Spurte meg når vi skal komme til sopp, så chillet jeg brot hadde sagt det. Alle dyrt sa det til meg, vi forstår en dag hva de søvde bak jeg smakte. Innemål er ikke flos, for de sier penger, det kommer og går. Ser oss alle på det blus, positive ting skjer, at det er ikke sånn som det står. Jeg vil oppnå alle mine mål, gir ikke opp, det går som det går. Rundt i mitt hjerte, for mange sår, han repeterer seg ordet og tål. Studio, lager noen tracks, men jeg er ikke noe mester. Trosterud, ja. Jeg er en av de fleste. Folk er her, de sletter meg, og jeg prøver å gi det mitt beste. Klarer ikke å tåle dem, fordi jeg hater det. Trosterud er mitt hjem, føler meg nærmere. 0675, vi er på kartet. Alt jeg vil ha, bare jeg tar det. Ikke si at jeg ikke sa det. Endemål er ikke flos, for de sier penger, det kommer og går. Ser oss alle for det news, positive ting skjer, at det er ikke sånn som det står. Jeg vil oppnå alle mine mål, gir ikke opp, det går som det går. Rundt i mitt hjerte, for mange sår, alt repeterer seg år. Trosterud, ja, vi holder det ekte. 24-20 studio, lager noen tracks, men det er ikke noe meste. Trosterud, ja, jeg er en av de fleste. Folk er her, vi støtter meg, og jeg prøver å gi det mitt beste. Takk for meg, folkens! Tusen takk, tusen takk. Trosterud! Ja, nå er det ekte. Hey. Ja, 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 ja. Jeg likte attituden din, liker flowen din. Og jeg liker hvordan du får med publikum, ser på publikum. Og du vet, du føler deg selv når du er på scenen. Og det er sånn man skal gjøre, du vet, når man er en rapper. Så jeg likte det her veldig godt, altså. Tusen takk, tusen takk. Altså, det var gøy å se deg utvikle deg innenfor 1,5 minutt. På slutten så var du det som de kaller on fire. Så det var veldig kult. Tusen takk. Og takk for nok en sang som jeg kommer til å nynne på og synge på. Trosterud, ja. Holder det ekte. Holder du det ekte, Dennis? Nei, Trosterud er nå for alltid på kartet mitt i hvert fall. Det skal jeg love deg. Du gjorde et uslettelig inntrykk. Tusen takk. Skal vi stemme, eller folk? Ja, vi gjør det. Ja. Trosterud, ja. Jeg stemmer, ja. Ja. Skal få et ja for meg. Trosterud, ja! Jeg slenger meg på. Ja, kom an. Vi er sammen. Trosterud, ja! Tusen takk, folkens! Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge. Eller se med på Discovery Plus her. Eller på YouTube.